Hjertelig velkommen til dette webinaret som arrangert av Naturvernforbundet, Naturvernforbundet i Hordaland og Naturvernforbundet i Sogn og Fjordane. Mitt navn Ingvild von Asmervik, og jeg jobber som rådgiver i Naturvernforbundet. I dag så skal det handle om kjøttproduksjon i en klima- og natursammenheng. Og vi har jo alle hørt rådet om å spise mindre kjøtt hvis vi har lyst til å være med på å bremse klimagassutslippene. Og at hvis vi først skal spise kjøtt, så burde vi spise kjøtt fra Norge heller enn fra utlandet. Men hva hjelper det egentlig når norske kyr spiser soja fra Brasil? Og hvorfor gjør de det når mer og mer av beitelandskapene våre gror igjen? I tillegg så har det i det siste blitt tydelig at Norge er en av de landene i Europa som er dårligst på selvforsyning og matberedskap. Og hvordan kan dette ha seg samtidig som at vi har en overproduksjon av kjøtt i Norge? Og til å svare på noen av disse spørsmålene, så er vi så heldige at vi har med oss Sven Arne Lie. Han er statsviter og småbruker, og aktuell med boka «Mellom bakkar og kjøttberg», oppskrift på en ny matpolitikk. I tillegg så har vi med oss Silje Ask Lundberg, som er leder i Naturvernforbundet. Og hun vil presentere Naturvernforbundets syn på norsk kjøttproduksjon. Så har vi satt av cirka et kvarters tid til slutt, hvor både Silje og Sven Arne vil svare på spørsmål. Så her er det bare å stille spørsmål i kommentarfeltet, så skal vi svare på det vi får tid til til slutt. Men da kan vi bare sette i gang. Da gir jeg ordet til deg, Sven Arne. Så fint. Tusen hjertelig takk. Og tusen hjertelig takk for at jeg får lov til å være med på en webinar med Naturvernforbundet. Før jeg begynner så tenker jeg å si litt grann om hvor viktig jeg tror det er at Naturvernforbundet tenke på seg selv som en legitim aktør i jordbruksdebatten. Ofte blir det sånn at man blir definert inn fordi man skal gi noen andre støtte, eller fordi man skal på en måte legitimere noen andre. Men jeg tror det er veldig viktig at Naturvernforbundet og sammen med en del andre organisasjoner tenker på seg selv som en legitim aktør i jordbruksdebatten. Det er ikke sånn at dere skal mene noe om jordbruksdebatt for å støtte noen andre. Men dere har en ballast og en interesse som er knyttet til matproduksjon, klima, bruken av jord, hele biten, som er ekstremt viktig, og som da gjør at dere har en stemme og har en legitim stemme i den debatten. Og ofte må man ha litt baller når man går inn i den diskusjonen og rydde seg plass, fordi det er ikke sånn at man nødvendigvis blir veldig invitert inn i debatten av andre. Derfor så må man tørre å definere seg litt inn da. Og her jeg tror jo særlig den vinklingen som vi har på dagens webinar er veldig viktig for å forstå hva som skjer, men kanskje også som kanskje kommer til å skje, eller at vi ønsker skal skje med norsk matproduksjon. I debatten om norsk matproduksjon så er det tre spørsmål som man må stille seg, og det er jo ikke spørsmål man bare skal stille seg i norsk matdebatt, men det har liksom en strategiske vurdering av et saksfelt. Og det første spørsmålet er jo hvor vi står, altså hva er situasjonen, hvordan ser det ut? Er vi enige om hvordan det ser ut? Det andre er hva vi vil, altså man må være tydelig på hvilken retning man ønsker å gå, hva er man ønsker å forandre? Og det tredje er hva man skal gjøre. Og det som er den veldig utbredte vanlige feilen man gjør i en sånn diskusjon, det er at man begynner med hva man skal gjøre. Man er uklar på hva man vil, og så er man egentlig uenig om hvor man står. Og det gjør at man ofte foreslår løsninger på problemer man ikke forstår. Og da har man egentlig ingen garanti for at det man foreslår egentlig er noen løsning. Det er egentlig som regel bare på at man bruker mer penger. Så det å forstå et problem, det er forutsetning for å komme med en løsning. Så det er jo det å bruke mye tid på å bli enig om hvor man står og si tydelig hvor man vil, så er punkt tre, altså hva vi skal gjøre, det blir ganske logisk etter hvert. For min egen del så trodde jeg at norsk jordbruksdebatt kom til å endres i 2018 på grunn av tørkekrisa, og jeg tok helt feil.
Jeg trodde at den situasjonen som oppstod med tørkekrise, særlig på Østlandet, da altså store arealer ble uproduktive på grunn av tørke, og man endte i en situasjon der man ikke hadde fôr til dyra, jeg trodde at det ville endre debatten om norsk jordbruk og få fram det her sårbarhetsargumentet på en helt annen måte. NRK Språkteigen kåret ordet fôrkrise til årets ord i 2018, som er et veldig godt ord da, som beskriver egentlig hva den tørkekrisen var for noe. Det var altså en krise i forhold til å få fôr til dyra våre. Men ut på høsten, så når jeg da liksom hadde rigget meg klar for en sånn stor debatt om norsk jordbruk og selvforsyning og sånn, så var altså media dominert av helt andre saker på norsk jordbruk, nemlig overproduksjon. Og vi satt i den enormt paradoksale situasjonen at i 2018, hvor det altså var tørkekrise, så har det aldri blitt produsert mer kjøtt i norsk jordbruk enn nettopp det året. 350 000 tonn. Så vi har fôrkrise til dyra våre, så vi sliter med å få fôr til dyra, men vi har altså aldri produsert mer kjøtt. Og da står du i en ganske sånn kommunikasjonsmessig spagat, altså hvordan skal du kommunisere beredskapsproblemer og lav selvforsyning, når du altså har overproduksjon på nesten alle kjøttslag. Samtidig med at vi har en veldig stor produksjon i 2018, så har vi altså en veldig rask gjengroing. De som er veldig interessert i den tematikken, så anbefaler jeg å følge litt med på Oskar Pushman sine publikasjoner. Han gjør noe så morsomt som å reise rundt i Norge og ta bilder på eksakt samme sted, men med gitte tidsintervaller. Det bildet her er tatt med, hvis jeg husker riktig, så er det tatt med 30 års mellomrom. Og det han dokumenterer er en vanvittig rask gjengroing som skjer i norsk utmark. Men han dokumenterer også store arealendringer på grunn av veibygging eller altså andre ting. Men det, altså, poenget er at vi er i en situasjon der vi altså har tørkekrise i 2018. Vi har stor overproduksjon og vi har en massiv gjengroing. Og da må vi nesten stille spørsmålet, hva spiser ei ku? Hvordan kan det ha seg sånn at den produserer mer men bruker mindre areal i Norge? Og det her er et bilde fra Tine sin reklamekampanje for mjølk i fjor sommer, der man liker å gi inntrykk av at norske kyr er langt oppe i fjellet og spiser gras. Det er et bilde som er, det er ikke uriktig, for det finnes eksempler på det, men det er ikke sånn at dette her er hverdagen for norsk mjølkeproduksjon. Tvert imot, det her er en figur som viser fôrutvikling til norske mjølkekyr de siste, altså gjennom 90-tallet og 2000-tallet, der den grønne er beite, og den gule er kraftfôr, da. Og den blå er gras, eller altså rundballer og silo. Og det man ser er jo at omtrent halvparten av fôret til norske mjølkekyr i dag er kraftfôr, og i underkant av 10% er beite. Så norske mjølkekyr beite ekstremt lite, og man fôrer med veldig mye kraftfôr. Og kraftfôr er en veldig sentral del av fôrmengden til norske husdyr. Vi øker hvert eneste år, så øker vi mengden kraftfôr som vi gir til norske husdyr. Og nå er det altså ca. 2 millioner tonn, som er det vanlige forbruket i norsk husdyrproduksjon, både på kjøtt og mjølk. Og et annet viktig moment i den sammenhengen, det er at en stadig større andel av det kraftfôret er importert. Og de siste fem årene så er det sånn i snitt halvparten av det kraftfôret vi bruker i norsk husdyrproduksjon, det er importert. Noe av problemet med å forstå hele diskusjonen rundt selvforsyning og den klimaspørsmålet som kommer opp i tillegg her, det er å forstå virkemidlene i norsk jordbrukspolitikk. Det har alltid vært sånn at økt produksjon har vært svaret på alle spørsmål, men man har egentlig ikke nøyd seg så veldig med å undersøke hva spørsmålet er. Man har tilrettelagt med virkemidler for å øke produksjonen, enten du bor i Finnmark eller du bor i Østfold, så er svaret økt produksjon. Om du driver med korn eller om du driver med mjølk, så er svaret økt produksjon. Om du er stor eller liten, så er svaret økt produksjon. Og sittende regjering også har jo vært veldig aktiv i den politikken med at man ønsker en sånn politikk der man skal stimulere til økt produksjon.
Det er ikke noe grunn til å på en måte henge ut FRP i det spørsmålet her, fordi FRP er helt på linje med resten av de andre partiene i jordbrukspolitikken. Det er svært, svært liten, svært små forskjeller på jordbrukspolitikken i den norske partifloraen. De er veldig enige om at produksjonen skal øke. Og det er særlig tre virkemidler som man skal være klar over, som har vært styrende for den politikken, særlig de siste 40 årene. Det første er at tilskuddssystemet i Norge er rigget inn mot volum. Altså du får tilskudd per kilo, per liter, per produksjon. Det vil si at har du mye av noe, så får du mer i tilskuddet. Og det gjør også at du får en situasjon der tilskuddene stimulerer til volum, og hvor det volumet i neste omgang gir overproduksjon og prisfall, som gjør at du blir enda mer avhengig av tilskudd i neste fase. Dette er en figur som illustrerer det. Norske bønder har, veldig enkelt fortalt, to inntektskilder. Det er priser i markedet, altså kilo- og literspriser på det man produserer, og det andre er bevilgninger fra staten i form av tilskudd. Og fram til midten på 70-tallet så var det jo sånn at bonden levde jo av det man produserte i korte trekk. Altså man hadde størstedelen av sin inntekt i form av priser på det man produserte, og så var tilskudd det tilskudd skal være, det er tilskudd til noe annet. Mens det som har skjedd fra 80-tallet og utover i dag, det er jo at produksjonskostnader er høyere enn markedspriser, som gjør at man har et netto tap på å produsere. Altså, norske bønder taper penger på å produsere, og produserer da stadig mer og mer, mens tilskuddene er det som finansierer hele produksjonen. Så jeg pleier å si altså, at norsk jordbruk trenger ikke mer tilskudd, man trenger andre typer tilskudd enn det man har i dag. Det andre virkemidlet som er veldig viktig og som styrer veldig norsk jordbrukspolitikk, det er billig kraftfôr. Fordi at hvis du har en politikk som gir billig kraftfôr, så kan du løsrive produksjonsvolumet fra det ressursgrunnlaget du har. Og kraftfôrprisen er et sånn heftig diskusjonstema innad i norsk jordbruk som man aldri egentlig klarer å bli enig om. Men den politiske linja rundt kraftfôrpris i Norge har vært at siden midten på 80-tallet så skal den ned. Altså kraftfôret skal gjøres billigere og billigere. Og i dag så er det sånn at kraftfôret er billigere enn gras i de fleste regioner i Norge. Det lønner seg mye mer å fôre en fôrenhet kraftfôr enn å fôre en fôrenhet gras. Og det gjør da at vi har et skyhøyt kraftfôrforbruk. Og det siste som er veldig viktig, det er investeringsstøtte til storfjøs. Det er altså ikke sånn at det er private banker og egenkapital i næringen som finansierer storfjøs til 12-16 millioner i Norge. Det er Innovasjon Norge. Det er mine og dine skattepenger som betaler for store fjøs med en veldig stor produksjonskapasitet. Og summen av det her gjør at man produserer volum nesten, altså man produserer kort og greit et volum som man ikke har arealgrunnlag til, og man produserer et volum som det i korte trekk egentlig ikke er etterspørsel etter i markedet. Og derfor så dumpes priser. Men et veldig viktig moment her, da, det er jo at det her er en figur som viser støtteordninger til bygging av nye fjøs og støtteordninger til nyrydding av jord gjennom 2000-tallet. Og det man ser da er jo at støtteordninger til å bygge fjøs, og særlig da til å bygge store fjøs, er ekstremt mye større enn støtteordninger til jord. Og det man i korte trekk driver med her, det er jo å bygge hus til dyr man ikke har fôr til. Og det gjør da at man har hatt en veldig sterk økning i kjøttproduksjonen de siste 20 årene. Og det er særlig innenfor svin og kylling at man har hatt de store økningene. Og det her er ganske viktig å forstå når man snakker litt i de store termene om kjøtt og forbruk og sånne ting. Fordi at når det er overproduksjon, når det er for mye av noe inn i et marked, så har det konsekvenser for alle typer produksjoner. Overproduksjon på kylling ødelegger fullstendig prisløypa på lam, for eksempel. Så du får en effekt inn i markedet av at det er for mye kjøtt inn i markedet som fullstendig ødelegger produksjonen. Så status i norsk jordbruk i dag, det er at vi produserer stadig mer, vi bruker mindre jord i Norge, og vi bruker mer jord i utlandet. Og det her gjør jo da at vi har en veldig svekka selvforsyning i norsk jordbruk. I fjor, i 2019, så var norsk selvforsyningsgrad 36% på kaloribasis, altså det er korrigert for importert kraftfôr. Det er blant de laveste i Europa, og vi er altså blant de mest sårbare landene i Europa når det gjelder matforsyning. Vi har en veldig lav kaloridekning
både når det gjelder fisk og når det gjelder kjøtt. To viktige spørsmål i det videre, og hvordan vi skal utforme jordbrukspolitikken i det videre, handler kort om to spørsmål. Hva skal vi spise, og hvordan skal vi produsere? Det er ingen vits at norske bønder produserer en hel haug med poteter hvis folk spiser ris. Og det er ingen vits at norske forbrukere drikker en hel haug med mjølk hvis den mjølka er lagd på importert kraftfôr. Det er på en måte den enkle svaret på, på de spørsmålene der. Men begge deler har store konsekvenser for hvordan vi skal innrette norsk matproduksjon. Og så er det ofte sånn at motargumentet her blir raskt at staten ikke skal bestemme hva folk skal spise, og det er helt riktig, det har staten aldri gjort. Men alle stater, alle samfunnssystemer har veiledning eller rådgivning eller gode og dårlige råd i forhold til kosthold. Altså alt fra HVA-mål til Bibelen har regler eller tips eller råd for hva som er sunt og hva som er bra å spise. Og det burde man på en måte kunne ha i et moderne samfunn. Altså man vet hva som er bra å spise og man vet hva som er dårlig å spise. Da er vi på den kjøttdiskusjonen, fordi ofte i kjøttdiskusjonen og ofte i klimadiskusjonen så synes jeg at vi havner inn i et spor der kjøtt er kjøtt og kjøtt er klimaskadelig og vi skal kutte kjøttforbruket. Uten at man går inn i produksjonsmåten på kjøtt. Dette er en amerikansk feedlot på storfekjøtt hvor man oppbevarer opp til 1 million dyr som fôres med mais og soja. Det er storfekjøtt. Men det her også er storfekjøtt. Og hvis vi ikke klarer å skille på måten de to, den kjøttproduksjonen her foregår, så tror jeg at vi havner litt feil ut. Hva som er bra og hva som er dårlig kjøttproduksjon, eller hva som er dårlig og hva som er bra kjøtt, må handle om måten det kjøttet er produsert på. Og det er den diskusjonen som vi i mye større grad må åpne for. Og så er det sånn da, som jeg viste litt i en annen graf også, at økningen i kjøttforbruket i Norge, særlig de siste 30-40 årene, er egentlig endringen i fjørfekjøtt, altså kylling. Det at vi spiser så mye kylling i dag som vi gjør, er egentlig noe helt nytt. Og man skal også være klar over, altså, vi spiser altså mer kjøtt enn vi noen gang har gjort. Våre besteforeldre var jo tilnærmet vegetarianere i forhold til det vi egentlig er, når det gjelder kosthold. Vi har en enorm overproduksjon av kjøtt. Vi har fulle lagre, det går for remmer og tøy, og vi har altså en overproduksjon, vi har aldri spist så mye, og vi kaster mest mat i Europa. Så når altså man snakker om at det ikke er anledning eller rom for å redusere kjøttproduksjonen i norsk jordbruk, så er det helt feil. Selvsagt er det rom for å redusere produksjonen i norsk jordbruk. Dette her handler om måten maten produseres på. Og i norsk jordbruk så kommer vi ikke utenom grasproduksjon og tilgangen til utmarksbeite. Norge er en utmarksregion, og vi har jo hatt veldig mye av våre råvaretilgang er basert på høsting av ressurser i utmark og dyrking av jord. Og nettopp derfor så må vi forstå grasets verdi i forhold til matproduksjonen. Gras er både en kilde til kjøtt og til mjølk, men det er også en kilde til tekstil og andre annet bruksutstyr, gjennom at det på en måte bearbeides av drøvtyggere. Men den kanskje viktigste årsaken til at gras er stas, det er møkk. Altså, gjennom at drøvtyggere spiser gras som vi ikke kan spise, så får vi altså tilgang til møkk som vi kan bruke i åkeren, som vi da kan bruke til å dyrke plantevekster som vi kan spise. Og nettopp så er det derfor det er skille mellom eng og åker som er veldig viktig. Det er et uttrykk i HVA-mål som sier at eng er åkers mor, altså du må ha eng for å få åker. Og nettopp det, altså du må ha, kort fortalt, du må ha ei ku for å få korn.
Og måten det her foregår på, det jo at enga som til venstre i bildet her, det kjennetegnes kort fortalt av at det der vokser det vekster som vi mennesker i liten grad kan livnære oss på. Vi kan på en måte ikke spise gras. Vi har store problemer med å overleve på gras. Og til høyre så åkeren, og det det som kjennetegner åkeren, der kan vi dyrke vekster som mennesker kan spise. Korn, belgvekster, gulrot, potet, hele greia. Og måten produksjonen her bygd opp på, det jo at man gjennom å benytte seg av en drøvtygger til å spise graset i enga, så produserer den kua da veldig høyverdig gjødsel som man bruker i åkeren til å dyrke plantekost til mennesket. Og summen av det her, summen av plantekost og summen av kjøtt og mjølk, gir en veldig god selvforsyning. Og det den balansen her som veldig viktig for norsk matproduksjon. Problemet her oppstår i det øyeblikket vi dytter inn kraftfôr på sidelinja her. For det som da skjer, det at man får en situasjon der man får mindre beite, man får en økt produksjon som overgår det her arealet man har i forhold til spredearealer, man får en arealnedgang på åkeren, og man får i sum en fallende selvforsyning. Så den balansen som vi egentlig hadde i utgangspunktet, som ga en god balanse mellom eng og åker, den ødelegger vi ved å bruke åkeren til å fôre kua med. Og det det som egentlig skjer i dag i norsk jordbruk. Nettopp derfor så bør vi kanskje stille oss spørsmål hvorfor vi har jordbrukspolitikk. Altså som jeg sa litt innledningsvis, så det ikke alltid sånn at invitasjonen stående til å delta i norsk jordbruksdebatt. Det ofte en diskusjon eller en debattarena som jordbruket selv helst vil ha for seg selv, gjerne sammen med noen byråkrater i Landbruksdepartementet. Og det gjør da at debatten om hvorfor vi har jordbrukspolitikk egentlig aldri har blitt tatt. I Norge så tror jeg at både næringen selv og veldig mange andre oppfatter jordbrukspolitikk som er noe som av og for bønder. Som om at vi har jordbrukspolitikk fordi vi har bønder. Og det jo like logisk som at vi har samferdselspolitikk fordi vi har lastebilsjåfører, eller fordi vi har sykehuspolitikk fordi at leger skal ha noe å drive med. Altså det på en måte, man mangler liksom denne her argumentasjonen og begrunnelsen for samfunnsoppdraget til jordbruket. Altså hvorfor angår dette her noen andre enn de som i næringen? Og da det den diskusjonen rundt jordbrukets samfunnsoppdrag som jeg tror veldig viktig at andre enn næringen selv har monopol på å ta. Og kort fortalt så ligger jo jordbrukets samfunnsoppdrag i et spørsmål om matberedskap, ernæring og kosthold. Altså hva man på en måte bruker jorda til i jordbruket for å produsere nok naturlig og trygg mat på de ressursene man har tilgjengelig, som i tillegg klimavennlig og som gir god ernæring og god helse. Altså jordbrukets samfunnsoppdrag, det knyttet til matberedskap. Og ofte så gjøres dette her utrolig mye mer komplisert enn det trenger å være, og ofte så det sånn at hvis man har lyst til å delta i en jordbruksdebatt, så blir man raskt satt fast på en eller annen tilskuddsordning, eller en eller annen, man blir på en måte utfordret til å mene noe om noe som veldig detaljefokusert, eller noen som egentlig ingen kan noe om, men man må på en måte heve diskusjonen til å snakke om hva jordbruk for noe, og egentlig så dette her veldig enkelt. Jordbruk, det bruk av jord. Norsk jordbruk, det bruk av jord i Norge. Jordbrukspolitikk, det politikk for bruk av jord. Og norsk jordbrukspolitikk, det politikk for bruk av jord i Norge. Altså, poenget med norsk jordbrukspolitikk, det å legge til rette for å bruke jorda i Norge. Og da vi inne på hele spørsmålet om selvforsyning. Og her det ofte mye rot, mye på grunn av at landbruksmyndighetene selv litt sånn rotete i inngangen på det, at man skiller ikke mellom volymet som produseres og måten det produseres på. Altså, for selvforsyningen i Norge så det ett fett om sauen veier 22 eller 18 kilo. Spørsmålet hva den sauen har spist. Det det som viktig for selvforsyningen. Men hvis vi holder oss til jordbruk og utelater fisk, så det sånn at når det gjelder jordbruksprodukter, så kan mennesket i korte trekk spise to ting, og det planter og det dyr.
det i kort, altså vi kan enten spise gulrot, eller vi kan spise spise kjøtt, og vi kan drikke mjølk. Det i korte trekk det som produktene i norsk jordbruk. Men så jo da sånn at de dyra vi har i norsk jordbruk, det ikke rovdyr. De spiser stort sett, eller ikke stort sett, de spiser bare planter. Så når vi snakker om selvforsyning, så snakker vi egentlig om planter. Vi snakker om planter enten som mennesker skal spise, eller vi snakker om planter som dyr skal spise, som vi da mennesker skal spise etterpå. Så det planteproduksjonen som det sentrale for selvforsyningen i Norge. Ikke hvor store volym av kjøtt som produseres, men hvor stor planteproduksjonen hvor mye fôr har vi til dyra, og hvor mye mat har vi til folk. Og det neste spørsmålet jo da selvsagt, hvor dyrkes de plantene? Dyrkes planta i form av gras på fjellet i Norge, eller dyrkes planta i form av soja i Brasil? Begge deler planter, men det helt essensielt i forhold til selvforsyningen i Norge, hvor den planteproduksjonen foregår. Og da det jo ganske enkelt sånn at desto mer bruk av jord i Norge, altså desto mer norsk jordbruk man har, desto større blir selvforsyningen. Og det som skjer i norsk jordbruk i dag, det at man får mindre norsk jordbruk, altså man får mindre bruk av jord i Norge, men man får større volym ved å bruke jord i andre land. Så helt til slutt tenkte jeg bare sånn kort si hva jeg tror at man må gjøre. Det ene at tilskuddssystemet må endres. Man må bort fra dagens fokus på produksjonsmengde og over til støtte av produksjonsmåte. Og da må man finne på nye kriterier for å få tilskudd som ikke knyttet til produksjonsmengde, altså ikke knyttet til kilo, liter eller geografi og størrelse, men man må finne kriterier som man mener riktig for å gi riktig produksjonsmåte. Et sånn viktig innspill der tror jeg for eksempel det å gi støtte til vekstskifte. Altså det at du har et eget tilskudd for vekstskifte. I Sveits har man det, man har ett tilskudd for tre vekstskifter, og så har man ett tilskudd for fem vekstskifter. Altså du får tilskudd for å praktisere jordbruk, for å drive med agronomi på den måten man mener riktig. Altså på den måten som man mener gir en god produksjonsmåte, ikke som gir bare kilo og liter. Og her må man tørre å være brutal, og man må tørre å tenke ganske store tanker. For eksempel klimabinding eller karbonbinding. Her kunne man hatt et eget tilskudd til karbonbinding gjennom praksis, altså hvilken type praksis gir karbonbinding. Det det ene. Det andre at man må forlate den her lavprislinja på kraftfôr. Så man kan ikke ha en politikk i Norge der man subsidierer kraftfôret sånn som man gjør i dag. Fordi det gir to ting. Det gir overproduksjon, og det gir fallende selvforsyning. Verdien på arealet i Norge bestemmes av kraftfôrprisen. Og hvis kraftfôrprisen lav, så det lite verdi i arealbruk i Norge. Så vi må få ned importen av fôr, og vi må få opp bruken av areal i Norge, og da kommer man ikke forbi økt kraftfôrpris. Man har prøvd i 50 år nå å lage andre ordninger for å ikke ta tak i det spørsmålet som handler om økt kraftfôrpris, for at noen får jo da selvsagt økte kostnader med det, men det altså helt umulig å komme forbi. Så det må man gjøre. Det siste som jeg tror at særlig Naturvernforbundet har en rolle, da, særlig fordi man på en måte kan definere seg inn i forhold til forbrukermakt og hele den biten der, det jo å rett og slett erkjenne at matproduksjon på billig mat, det gir noen store problemer. I dag så det sånn at 11,3% av vår disponible inntekt brukes på mat, matinnkjøp. Det svært lite, det har aldri vært mindre i Norge, og vi blant de landene som bruker minst. Samtidig så har det sånn at vi kaster mest mat, og vi har lavest selvforsyning. Så det altså sånn at volymet må ned, og priser må opp. Og da må vi muligens akseptere at vi må bruke 12% av vår disponible inntekt på mat, og gevinsten av det at vi kanskje får 50% selvforsyning i stedet for 35%. Og det en utrolig viktig framgang. Sårbarheten ved 35% selvforsyning ekstremt stor versus det å skulle sikre 50%.
Og argumentet her ganske enkelt. 50% selvforsyning koster mer enn 35% selvforsyning. Men det en pris som vi absolutt bør være villige til å ta, særlig nå i koronatider, der veldig mye usikkert knyttet til nettopp matberedskap, forsyningslinjer, matproduksjon, hele biten. Det man risikerer her, det jo at man kommer ut av, eller kommer inn i en situasjon der man havner der man kan få altså det man kaller uregulerte prisøkninger. Altså nettopp fordi at man får mangler på matvarer, så får du enormt høye stigninger på matpriser, som da i stor grad dagligvareleddet styrer selv. Jeg tenkte å avslutte der og bare kort si at veldig mye av det vi har snakket om her står i hvert fall nevnt i noen av de, noe av det står nevnt i de to bøkene som jeg har vært med å skrive sammen med Espen Løkland Stai, Mellom Bakkar og Kjøttberg og En nasjon av kjøttur. Og så håper jeg at vi får tid til litt spørsmål og diskusjon. Tusen takk. Tusen takk for det interessante foredraget, Sven Arne. Da ser det har kommet inn en del spørsmål allerede, men det bare å fortsette å stille flere, så tar vi det vi har tid til. Men før det så skal Silje si litt grann om hva Naturvernforbundet mener. Vær så god, Silje. Takk for det, og takk for en veldig interessant innledning også. Når Naturvernforbundet jobber med jordbruk, så det jo hvor vi prøver å se på de to krisene som vi står overfor samtidig, og det jo både klimakrisen og så naturkrisen. Så det jo da å jobbe for å utvikle et bærekraftig jordbruk som på en måte da både gjør det man kan for å redusere utslipp av klimagasser, men samtidig det man kan for å ta vare på viktig natur. Og dilemmaet som man jo står inn når det kommer til kjøttproduksjon særlig, jo ja, de utslippene av klimagasser som knyttet til kjøttproduksjon, men samtidig de gevinstene som man kan ha for det biologiske mangfoldet, dersom man lar dyra gå på beite. Og Naturvernforbundet mener at man nødt til å ha en sterk reduksjon i kjøttforbruket, at du nødt til å ha en overgang til mer plantebasert kost og fisk. Og så har ikke vi, det er jo egentlig det som er sånn ja, at man, hvis man bare går fra rødt til kvitt kjøtt, så er det på en måte godt nok. Det mener ikke vi. Vi mener at vi må ha en nedgang i både rødt og kvitt kjøtt. Og det har tidligere vært foreslått fra politisk hold at man skal ha en sånn avgift bare på rødt kjøtt. Og der mener vi at man må gjerne få en avgift på kjøtt, men man må være på både rødt og kvitt. For å sørge for at man skal redusere det. Men så er det klart at vi skal jo fortsatt ha en kjøttproduksjon i Norge, og kjøtt vil fortsatt inngå i kostholdet, men da er vi avhengig av at det er det mest miljøvennlige kjøttet som man da har. Altså i dag, sånn som det også snart blir sagt her, men vi har jo i dag flere sau og stort enn det vi hadde på 60-tallet, men likevel så har vi denne gjengroingen av kulturlandskapet. Og i kulturlandskapet så finner vi en rekke arter og økosystemer som er i ferd med å forsvinne. Og som vi også er avhengig av, ikke sant, de pollinerende insektene våre trenger at man faktisk har et kulturlandskap som holdes i hevd. Og gjengroinga i utmarka og intensivert drift på innmarka, det har ført til at både naturtyper og vel over 500 arter som er knyttet til de her områdene, nå er trua. Og det er jo naturtyper som er viktig, også for matproduksjon. Og samtidig så er jo enga et viktig karbonlager. Og det er fortsatt, det er mye kunnskapshull fortsatt om det som handler om karbonlager og binding av karbon. Men et av de, og noe av det som man er usikker på, er jo også mye av det som handler om sammenhengen mellom biologisk mangfold og karbonfangst. Men noe som også nyere studier har vist, er betydningen av å ha et høyt biologisk mangfold for økosystemets funksjon. Sånn at altså, hvis man har et mangfold av arter i en beitemark, så vil det kunne ha stor positiv påvirkning på evnen til karbonopptak og karbonbinding. Sånn at de her virker sammen. Men sånn at det som er utfordringen, sånn som vi ser det, er jo nettopp den landbrukspolitikken som man har. Nå har jeg hørt om veldig god innføring i.
Men det at man driver og legger til rette for stadig vekst og volym og mer intensiv drift, samtidig som man jo ikke har den beitingen som man burde. Sånn at vi ønsker oss en omlegging av landbrukspolitikken for et mindre intensivt husdyrhold, med mer beiting og mindre kraftfôr. Men da er vi avhengig av at det lønner seg å sende dyret på beite. Fordi vi kan ikke ha det sånn at man har en politikk som på en måte at det, da er man avhengig av på en måte bønder med et ja, godt hjerte og som ikke trenger å tjene penger på det de gjør. Og det er jo ingen som gjør, altså man har jo ikke jobbene sine for å gå inn i minus. Sånn at vi er nødt til å belønne bønderen for å bevare kulturlandskapet gjennom å ha dyr på utmarksbeite. Og der kan vi også da være mindre avhengig av importerte fôrressurser og lage mer mat på norske ressurser. Og så er det også viktig å si at noe av det som vi også må gjøre, er også å ikke bygge ned viktig matareal. Og da handler det jo både om å jordvern, altså ta vare på matjorda, at man ikke legger asfalt under den og så videre. Og så har vi snakket om på en måte, den tradisjonelle landbrukspolitikken, og så har det jo selvfølgelig også reindrifta, som står overfor store press. Både med tanke på store utbygginger, men også fra klimaendringene. Du har det jo på en måte også noe som man må huske på. Men det viktigste, eller den mest bærekraftige kjøttproduksjonen som man har, det er jo når man har kjøtt som benyttes av, eller når man har dyr som benyttes av utmarka, og ikke er fôret opp på kraftfôr. Det tror jeg var mine 5 minutter, og kanskje litt vel så det. Takk, Silje. Da er det vel tid for spørsmål, og vi har fått inn en god del spørsmål. Sven-Arne, du snakket jo litt om overproduksjon av kjøtt under perioder med fôrmangel, og da er det en som spør om man ikke bare kan, eller at ikke overproduksjonen av kjøtt under en periode med fôrmangel kan forklares med at en må slakte mer nettopp på grunn av mangelen. Noe av overproduksjonen kan nok forklares av det, men mye av overproduksjonen var jo på gris og på kylling, som ikke var egentlig knyttet til selve tørkebiten i det hele tatt, men det var en økt, det var nok litt mer nedslakting av storfe i noen av månedene, men skal huske på at overproduksjonen på storfe begynte før, altså tiltok før tørkesommeren slo inn. Så det er et moment i overproduksjonen, men jeg vurderer ikke det som noe avgjørende moment. Altså, her handler det egentlig ikke om tørker i det hele tatt, men det handler rett og slett om at norsk kjøttproduksjon egentlig ikke trenger norske arealer. Takk. Og så snakket du også om at vi bør ha, at maten bør bli dyrere. Og så er det en som spør om vi bør ha dyrere kjøtt og billigere grønnsaker og korn. Så det du snakket om, gjelder det all mat, eller er det mest kjøttet? Og ja, altså, det som er mitt poeng er jo at prisen på mat må jo gjenspeile på en måte kostnaden i produksjonen. Så det hjelper jo ikke, det hjelper jo ingen om grønnsaksbønder skal bli fattige fordi at man ikke vil betale for det. Så det er på en måte, dette her handler jo egentlig om at å forstå at norsk jordbruk er en næring og ikke et dugnadsprosjekt eller en kunstnerisk aktivitet. Det er på en måte en næring der det er et forhold mellom kostnader i produksjonen og betalingen i markedet. Og det er på en måte den prisen du må betale for å opprettholde produksjonen, og så er det selvsagt sånn at det inngår jo da bevilgninger fra staten på det her. Men man må skille litt mellom hva som er prisene sin rolle og hva som er bevilgningene sin rolle i jordbrukspolitikken. Altså, veldig enkelt fortalt, så er det sånn at prisene sin funksjon, det er jo å differensiere produkter på kvalitet og sikre volym. Altså at
hvis det er for lite av noe, så må jo selvsagt prisen opp sånn at man stimulerer produksjonen, og er det for mye av noe, så må prisen ned sånn at du får ned produksjonen, altså helt vanlige markedsmekanismer. Men i tillegg så er det jo sånn at vi i jordbrukspolitikken ønsker en høy selvforsyning, derfor så har vi tilskudd til å finansiere den produksjonen som foregår på de arealene som på en måte markedet da ikke vil finansiere. Det er sånn vi har tenkt, men det er jo ikke sånn systemet er utarbeidet i dag. Nå så er jo tilskuddet med å på en måte subsidiere volym, samtidig som arealer går veldig kraftig ned, altså bruken av arealer går kraftig ned. Så jeg tenker at altså det her skille mellom kjøtt og grønnsaker i forhold til priser, det er på en måte en diskusjon kanskje i neste fase, men altså det dere handler om i første rekke nå, det er jo å få på plass et system som gjør at produksjonen, uavhengig om det er kjøtt eller planter, kan faktisk finansieres i markedet. Jeg tror ikke at nordmenn spiser lite planter fordi at de ikke har råd til det. Dette her handler om veldig mange andre ting. Men en veldig viktig ting er jo at, og det skal man må være klar over, at det sterkeste og viktigste virkemidlet for å få billig eller lav pris på mat, det er overproduksjon. Hvis du hele tiden klarer å stimulere produksjonen sånn at det er større volym inn i markedet enn det reelt sett er etterspørsel etter, så vil priser falle. Og det er sånn norsk jordbrukspolitikk har fungert i 40 år, at du har alltid stimulert til en høy produksjon som gjør at du egentlig på en måte produserer deg til fant. Og så har man utelukket muligheten for å øke matpriser. Det var ikke et veldig godt svar på spørsmålet egentlig, men jeg tror ikke at skille mellom kjøtt og plantekost på en måte på prisnivå er det som det står og vipper på her nå. Altså, det står egentlig å vippe på en produksjon som er så skjært inn til beinet, der du opplever prisfall hele tiden, at det eneste verktøyet norske bønder har for å øke sin inntjening, det er å øke produksjonen. Altså når du får mindre betalt per enhet, så har du det eneste virkemiddel du har, det er å øke antall enheter, som gjør jo at overproduksjonen selvsagt blir enda verre. Men det er sånn situasjonen er i dag, da, tror jeg. Jeg kan se på meg at det er en del bønder som har lyst til å endre driften sin, men ikke har mulighet, rett og slett på grunn av at tiltakene ikke er der. Da har vi et spørsmål til Silje. Bør ikke ville dyr stå for beiting fremfor avlede tamdyr? På jorda er det igjen 4% ville dyr, mens tamme dyr og mennesker står for resten av biomassen på land. Jo, absolutt så burde man ha ville dyr også. Men her er det jo, altså, og vi jobber jo for at dyr i deres naturlige habitat skal bevares og ta vare på det artsmangfoldet. Men så mener jo at man også skal kunne ha husdyrhold, og at det er nå en viktig kilde til mat og til proteiner, og at det også kommer til å være viktig. Og det er jo ikke sånn at på en måte at alternativet er at det er sånn at hvis man nå bare hadde på en måte lagt ned alt husdyrhold i Norge, så ville automatisk det poppe opp ville sauer her og der. Sånn at jeg tror nok ikke helt det er måten å se på det på. Men så er det jo klart at man er jo nødt til å se på hvilken type husdyrhold man har, og hvordan, ikke sant, nettopp den produksjonsmåten er. Og det er jo der det er så fortvilende da, nå når man har et mer og mer intensivt jordbruk med da en større miljøbelastning, og at du da har veldig lite insentiver til å legge om. Altså mitt første møte med jordbruket var på en seter da jeg var 16 og jobbet på grøntspatet gjennom naturungdom med 14 melkekyr som gikk på beite. Men det seterdriften er jo veldig liten, og blir jo bare mindre og mindre, fordi at det er ikke det som er lønnsomt, selv om man da det er jo en måte å nettopp benytte seg av utmarksressurser, og benytte seg og også gi den eia på en måte som, til naturen ved at du opprettholder beitmarker og eng. Man er helt nødt til å endre på den produksjonsmåten man har
hvis man skal få en mer miljøvennlig jordbruk. Takk. Nå begynner vi å renne, eller tiden begynner å renne ut, men jeg tar et siste spørsmål til slutt, som egentlig er det spørsmål, litt stort spørsmål, som er navnet på webinaret vårt. Tror dere at det er mulig med en klima- og naturvennlig kjøttproduksjon? Og da kan vi begrense det til kjøttproduksjonen i Norge, da. Sven Arne, du kan svare først. Ja, jeg mener jo at det absolutt er mulig. Altså, nå har vi hele den her metandiskusjonen inne i forhold til klima, men altså den, jeg tror jo at veldig mye av den metandiskusjonen skal litt ut i et feil spor, nettopp fordi at man endte opp i en sånn situasjon der man sammenlignet metan og CO2, og så ble det et sånn regnestykke egentlig ingen forstår. Men altså, dette her handler om måten produksjonen foregår på. Jeg har veldig store problemer med å forstå hvorfor min produksjon av vi har geiter her som produserer som ikke produserer sauekjøtt, de produserer geitekjøtt, der vi altså slipper de på beite i utmarka i mai, og så henter vi de i begynnelsen av november. De har da på en måte kun høsta energi som ingen andre henter opp, som da går over til å bli brytenes til CO2 på høsten, hvis det ikke blir brukt til noe annet. Mens det jeg på en måte sliter med å forstå er at det er klima, eller at det er klimafientlig, mens en nabo av meg som driver med kyllingproduksjon, hvor altså alle ressurser er kjørt inn på garden, det er baltre i fjøset, det er soya, alle driftsmidler er hentet utenfor. Mens i regnestykket per kilo kjøtt, så er vedkommende da klimavennlig, mens regnestykket hos meg, at jeg har på en måte et klimapotensial i forhold til å redusere klimautslipp, og jeg klarer ikke den engang å identifisere hva klimautslippet er. Og det er der jeg tenker at vi trenger at Naturvernforbundet tar en sånn rolle i den diskusjonen og blir med på den diskusjonen om produksjonsmåte. For jeg tror ikke at vi kan ha en diskusjon om klimavennlig kjøttproduksjon uten at man fokuserer på den produksjonsmåten som ligger til grunn for kjøttproduksjonen. Og der er det utrolig viktig at man gjør litt sånn som dere allerede gjør, altså utfordrer den der forestillingen om at bare det er norsk produksjon, så er det bra produksjon. Men altså det, hva er det forskjell på om ku har spist kraftfôr hele livet, eller om han har spist gras? Nei, begge deler er norske, ikke sant? Men altså at man tør å utfordre en del sånne forestillinger, da. Og jeg tenker også et veldig viktig argument som dere har en veldig viktig rolle i, det er jo nettopp det her å møte den argumentasjonen om at økt produksjon er viktig for lønnsomheten i norsk jordbruk. For økt produksjon har jo egentlig skapt fattigdom i norsk jordbruk. Altså, det har jo aldri blitt produsert mer enn nå, og vi har jo aldri tjent dårligere enn nå. Så det er jo ikke sånn at vi tjener penger kun på volumet. Vi tjener jo penger på det volumet som er riktig, men i det øyeblikket volumet er for mye, så taper vi jo tjukt av penger. Så det er ikke sånn at man på en måte, det er ikke sånn at kjøttkutt nødvendigvis må bety kutt i lønnsomhet. For det har ikke sånn at det har vært motsatt, at desto høyere kjøttproduksjonen har blitt, desto bedre har lønnsomheten blitt. Tvert imot. Så det er en sånn, altså den rollen der da, med å forstå den klimavennlige kjøttproduksjonen, altså i forhold til produksjonsmåter, men også det her med å ha en aktiv stemme i forhold til volymer og mengder. Hvis vi hadde spist den samme kjøttmengden i dag som vi gjorde i 1990 for eksempel, hvilke konsekvenser hadde det hatt for norsk kjøttproduksjon? Det var ingen som hadde problemer med å overleve i 1990 på grunn av for lite kjøtt, så det er på en måte ikke, man, det er ikke så veldig store, det er ikke ekstreme endringer vi snakker om, men allikevel så høres det ut i debatten som at det er liksom et være eller et ikke være, da. Og det er det, jeg tenker at det er utrolig viktig at man tenker at man har en rolle inn i den diskusjonen der. Takk. Vil du legge til noe, Silje? Ja, altså jeg tenker at det er veldig enig i veldig mye av det som blir sagt, og så er det ikke sant, det er jo alltid, altså hva er bærekraft, er jo på en måte bærekraft, det er jo et begrep som er blitt så utdannet, at det,
er det nesten skummelt å skulle bruke det til noe som helst, men kan, kan jordbruk i Norge bli mer miljøvennlig? Ja, ikke sant? Det er et potensial der. Men da handler det også, ikke sant? Det handler også om at man er nødt til å redusere kjøttforbruket. Det er også en del av det. Og så er det da når du sitter igjen med, ok, du skal redusere kjøttforbruket, og så er det kjøttforbruket man på en måte fortsatt skal ha. Ja, hvordan skal det produsere? Hvor skal det kjøttet komme fra? Hvordan gjør du den produkt, eller hvordan produksjonsmåte legger du til grunn? Og det er jo der på en måte man bare har feilet i så mange år, og hvor norske politikere ikke er interessert. Det måtte være seg Senterpartiet eller FRP eller Arbeiderpartiet på en måte. Så det er jo der jobben er. Og så, ja. Tusen takk. Da må vi runde av. Skal vi se, jeg skal bare dele skjermen. Ja. Tusen hjertelig takk til veldig interessante innlegg og svar på spørsmålene fra Sven Arneli og Silje Ask Lundeberg. Jeg har i hvert fall lært veldig mye. Jeg håper dere der hjemme også har gjort det. Og tusen takk til dere som har fulgt med og bidratt med spørsmål. Dette webinaret er tatt opp og blir da tilgjengelig på Naturvernforbundet sin Facebook-side og på vår YouTube-kanal. Og hvis du ikke er medlem av Naturvernforbundet allerede, så oppfordrer jeg selvfølgelig til å bli det, slik at vi kan fortsette å jobbe for et mer miljøvennlig jordbrukspolitikk. Og Naturvernforbundet vil ha flere webinarer fremover, så hvis du vil følge med på hva det blir, så anbefaler jeg dere å følge oss på Facebook.